Ta med to senga mi. Jeg tok feil av hvem mafiaen var. Og her slutter dokumentaren om åssen jeg skulle ta seg ut. Tok du sine? Av en liten gruppe som har kjempet i Signe, du vant kanskje ikke mafia, men du skal vite. Ada til USA, så da var jeg trygg resten av dagen.